vi en kar som heter? Bjørn Steinarskau. Og du har nettopp blitt innregistrert? Jep. Og du spiller i Classic, ser det ut som? Ja, det stemmer. Første gangen, eller? Ja, første gangen. Debutant og greie? Ja, så jeg litt spent på dette. Ja, ja. Fornøyd med formen? Ja, men ikke så verst. Ser veldig bra ut i hvert fall. Ja. Og hva kom det seg at det ble Classic bodybuilding da? Nei, jeg vet ikke. Det bare klasse og passe. Og egentlig det at løst er noe prøve og bodybuilding. Vart i tankene lenge, eller? Ja, egentlig ganske lenge. Men jeg har liksom ikke gjort noe med det før nå. Jeg trent i mange år bare ut av og konkurrert helt og alt. Og nå er du her? Ja. Vart på diet lenge, eller? Ja. Tre måneder cirka, så ikke ordentlig, og halvveg, ass. Sliten? Ja, nå er jeg sliten. Det skal jeg meg være. Er du i form, så er du sliten. Ja. Nei, men du får masse lykke til. Jo, takk for det.